vi jo et land med relativt mange priser. Ja, det altså ganske mange priser innenfor litteraturverden. Og da kan det være vanskelig å sortere litt hvilke priser det som betyr mye og lite. Jeg mener ungdommens kritikerpris en av de som betyr mye. Og det to grunner til det. Den ene grunnen til det måten den blir valgt ut på. Nettopp at man ikke bare har kritikere, men at man også da har ungdomsjurier som jobber, klasser som jobber systematisk med bøkene etterpå. Og at man ikke da bare velger ut kanskje de mest åpenbare, at man spør de fem I klassen som rekker opp hånden når man stiller spørsmålet, du opptatt av samtidslitteratur, men at man velger ut hele klassen. Så man gjør lesingen og det å jobbe med bøkene til en kollektiv opplevelse. Det det ene. Det andre at jeg tror det utrolig oppdragende og spennende for forfatterne. Nettopp det å skrive for det publikummet som I den samme alderen man selv var I da man oppdaget litteraturen, det det noe ekstra nervepirrende med. Altså det tanket på at man kan skrive noe som ikke bare godt voksne eller voksne lesere liker, men som appellerer og går inn I hjerterota til en 16-åring eller 17-åring, det må være en skummel standard å legge for seg selv. Og det tror jeg en av grunnene til at Ungdommens kritikerpris viktig.